Herren, jeg er kommet inn i denne din hellige menighet for å høre hva du, Gud Fader, min skaper, du Herre Jesus, min frelser, du Hellige Ånd, min trøster i liv og død, vil tale til meg. Herre, lat nå opp mitt hjerte ved din hellige ånd, så jeg av ditt ord må lære å sørge over mine synder, og tro i liv og død på Jesus, og forbedre meg hver dag i et hellig liv og levned. Det hører og bønnhører du ved Jesus Kristus. Amen. Ja, da skal jeg få lov til å ønske dere alle hjertelig velkomne til gudstjenesten her på Karmel. Spesielt velkomne til dere som er kommet her på huset, men også velkomne til dere som følger med oss på andre måter på internett og på TV. I Faderens og Sønnens og den hellige hånds navn. Slik lyder de ti Guds bud. Du skal ikke ha andre guder enn meg, sier Herren. Du skal ikke misbruke Guds navn. Du skal holde hviledagen hellig. Du skal hedre din far og din mor, og du skal ikke slå ihjel. Du skal ikke bryte ekteskapet, du skal ikke stjele, og du skal ikke lyve. Du skal ikke begjære din nestes hus, og du skal heller ikke begjære din nestes hustru eller noe annet som hører din neste til. I en sum betyr dette: du skal elske Gud over alle ting, og din neste som deg selv. La oss bøye oss for Gud og bekjenne våre synder. Hellige Gud, himmelske Far,
Se nåde til meg, arme, syndige menneske, som har krenket deg med tanker, ord og gjerninger, og kjenner den onde lyst i mitt hjerte. For Jesu Kristi skyld, ha langmodighet med meg. Tilgi meg alle mine synder, og gi meg å frykte og elske deg alene. Amen. Ære være Gud i det høyeste. La oss alle be. Barmhjertige Gud, du som lot din sønn bli menneske for at han skulle fri oss ut fra synd og død og Satans makt. Vi ber deg, vær oss nær når vi kommer i tvil og anfektelse, så vi holder fast ved troen på Jesus Kristus og rydder vei for hans rike på jorden. Han som med deg og den hellige ånd lever og råder fra evighet og til evighet. La oss høre Herrens ord. Det står skrevet hos profeten Jesaja i det 40. kapitlet, og vi skal lese fra det første verset. Trøst, ja, trøst mitt folk, sier deres Gud. Tal vennlig til Jerusalem, rop ut til henne at hennes stri er endt og hennes skyld betalt, at hun har fått fra Herrens hånd dobbelt for alle sine synder. Hør, det er en som roper i ødemarken, rydd vei for Herren, legg en kongsvei for vår Gud rett gjennom ørkenen. Hver dal skal heves, hvert fjell, hver haug skal jevnes. Bakket land skal bli til slette, og kollene til flat mark. Herrens herlighet skal åpenbares, alle mennesker skal se det. Dette er ordet fra Herrens munn. Amen. Thank you.
Det står skrevet i 2. Peters brev i det første kapitlet, og vi skal lese fra det 19. verset. Derfor står også profetordet desto fastere for oss. Dette ord bør dere ha for øye, for det er lik en lampe som lyser på et mørkt sted, inntil dagen gryr og morgenstjernen går opp i deres hjerter. Men dere må framfor alt vite at han ikke kan tyde noe profetord i skriften på egen hånd. For aldri er noen profeti båret fram fordi et menneske ville det. Men drevet av den hellige ånd talte mennesker ord fra Gud. La oss forsake djevelen og bekjenne vår hellige tro. Jeg forsaker djevelen og alle hans gjerninger og alt hans vesen. Jeg tror på Gud Fader, den allmektige himmelens og jordens skaper. Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enbårne sønn, vår Herre, som ble unnfanget ved den hellige ånd, født av jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfestet, død og begravet, for ned til dødsriket, sto opp fra de døde tredje dag, for opp til himmelen, sitter ved Guds den allmektige Faders høyre hånd, skal derfra komme igjen for å dømme levende og døde. Jeg tror på den hellige ånd, en hellig alminnelig kirke, de hellige samfunn, syndenes forlatelse, legemets oppstandelse og det evige liv. Amen. Søndagens hellige evangelium står skrevet hos evangelisten Matteus i det 11. kapitlet, og vi skal lese fra det 11. verset. Og Jesus sa, «Sannelig, jeg sier dere, blant dem som er født av kvinner, har det ikke stått fram noen større enn døperen Johannes, men selv den minste i himmelriket er større enn han.» Fra døperen Johannes' dager og like til nå blir himmelriket stormet, og de som stormer det river det til seg. For alle profetene og loven har profetert inn til Johannes, om dere vil tro det. Han er den Elia som skulle komme. Den som har ører, hør. Men denne slekt, hva skal jeg sammenligne den med? Den ligner barn som sitter på torget og roper til hverandre. Vi spilte på fløyte for dere, men dere ville ikke danse. Vi sang sørgesanger, men dere ville ikke klage. For Johannes kom, han hverken spiste eller drakk, og folk sier, han er besatt. Menneskesønnen kom, han både spiser og drikker, og de sier,
Se for en storeter og vindrikker, venn med tollere og syndere. Men visdommen har fått rett, det viser dens gjerninger. Hellige Far, hellige du oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen. Et eller annet sted nede i Tyskland så skal det visst nok være en kirke som er oppkalt etter døperen Johannes. Og på toppen av denne kirken så står det en værhane. Den viser vindretningen til enhver tid. Værhanen på denne kirken er faktisk en figur som skal forestille døperen Johannes. Og der oppe står altså den stakkars mannen og vrir og vrenger seg i alle vindens retninger, alt etter som vinden blåser. En mindre velegnet figur til værhane skal en vel egentlig lete lenge etter. Johannes, han var nettopp ikke slik. Han var så absolutt ingen værhane. For det gikk med han som det ofte går med de som forkynner sannheten. Han ble kastet i fengsel og til slutt henrettet. Vi husker sikkert alle den grusomme og groteske historien om hvordan hovet hans ble servert på et fat i kongens store selskap. Det er så visst ikke bare nå for tida at de driver på med halshogging av kristne i Midtøsten. Men hva galt var det så Johannes hadde gjort? Hva var forbrytelsen? Hvorfor måtte han bøte med livet? Jo, fordi han elsket Gud mer enn noe annet, og derfor forkynte han Guds bud for alle som ville høre. Også for makter og myndigheter. Ja, endog for selveste kongen. Og til forskjell fra mange predikanter og prester i dag, så bøyde han ikke av når han møtte motstand. Nei, han sto urokkelig fast på Guds ord. Men hva galt var det i det? Problemet var at kong Herodes hadde giftet seg med Herodias. Hun hadde før vært gift med Philip, som var en bror av Herodes. Og derfor hadde Johannes, som sant var, sagt fra til kong Herodes, dette er ikke tillatt. Dette budskapet kostet døperen Johannes livet. Han forkynte med livet som innsats. Han var så absolutt ingen værhane. Men hvem var han da? Jo, Johannes var for det første en av Jesu samtidige. De var både slektninger og jamgamle, de to. Johannes var bare et halvt år eldre enn Jesus. Jesus, han var sønn av en snekker. Johannes, han var prestesønn. Og disse to guttene, de møtte hverandre for aller første gang, faktisk før de en gang var født. Mødrene deres møttes nemlig, mens de begge to fortsatt var i mors liv. Og da fortelles det at Johannes allerede da hoppet av fryd over å ha møtt Jesus. Da Jesus mange år senere møtte Johannes, sa Jesus dette om han. Ingen er større enn Johannes. Det er ingen som er større enn han, sa Jesus. Og så tilføyde han. Blant dem som er født av kvinner, er ingen større enn han. Dette var jo litt av en attest å få. Ikke mange har fått, og heller ikke mange kan få en slik attest. Men så var døperen Johannes heller ingen hvem som helst.
Ingen kan måle seg med døperen, mente tydeligvis Jesus. Blant de store, så er han den aller største. Blant dem som er født av kvinner, har det rett og slett ikke stått fram noen større enn han. Ingen av verdenshistoriens store og berømte menn og kvinner har kunnet måle seg med han. Ingen når opp, i hvert fall ingen født av en kvinne. Og hvem er ikke det når det kommer til stykket? Slik talte Jesus om døperen Johannes. Bedre vitnesbyrd enn dette går det rett og slett ikke an å få. Men så fortsetter Jesus en omtale av døperen Johannes slik. Og da er det som om vi nesten får sjokk, altså. For et større antiklimaks skal en lete ganske lenge etter. Rett etter at Jesus hadde sagt, «Blant dem som er født av kvinner, er ingen større enn han», så tilføyer Jesus, og nå må du høre godt dette, «Den minste i himmelriket er likevel større enn han». «Den minste i himmelriket er likevel større enn han». Hva var det han sa? Jo, han sa virkelig, «Den minste i himmelen er større enn Johannes». Og dette må jo bety at den minste i himmelen er større enn den aller største her på jord. Vi kan jo bli sjokkert av mindre enn det. For først blir døperen rost helt opp i skyene, som den største i verden, som den største født av en kvinne, for så i neste omgang, i neste åndedrett, å bli plassert blant de minste. Ja, faktisk mindre enn de minste i himmelen. Litt av et antiklimaks. Men hva skal dette bety? Betyr dette at det ingen av oss som er født av en kvinne kommer til himmelen? Er det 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 betyr? At ikke engang de aller største og de aller beste iblant oss ikke kommer til himmelen? Er det det Jesus prøver å si til oss i dag? Ja, det må vel bety det, ettersom døperen Johannes ikke engang kom inn. Når det ikke engang er mulig for han, kan det umulig være mulig for oss. For han er jo den største født av en kvinne. Hva betyr dette? Hva er det Jesus vil ha sagt oss? Jo, det betyr at den som vil til himmelen, han må bli født på ny. Han må bli født av Gud. For ingen av oss kommer til himmelen sånn som vi er. Ingen av oss. For da vil himmelen øyeblikkelig bli besmittet av synd og forvandlet til et sant helvete på kort tid. Mer radikal forkynnelse finnes det ikke. Og Jesus han sier dette i klartekst til fariseeren Nikodemus. Du må fødes på ny, ellers kan du ikke se Guds rike, sa Jesus til Nikodemus. Og Nikodemus han forsto ikke dette, og så sa han, du Jesus, altså, du ser jo, jeg er en gammel, stor, feit mann. Hvordan skal jeg kunne bli født på ny? Hvordan skal jeg kunne komme inn i min mors liv igjen for så å bli født? Det er jo helt umulig, det er jo ren idioti dette her. Men Jesus han lot seg ikke rokke. Han slo bare enda klarere og tydeligere fast. Den som ikke blir født av vann og ånd, det vil si den som ikke blir født av Gud, av hans ord og hans ånd,
Han kan ikke komme inn i Guds rike. For det er ingen av oss som kommer automatisk til himmelen bare fordi at vi er født, og fordi at vi er født av en kvinne. Like lite som vi kommer til himmelen av å dø. Nei, her er det bare en guddommelig fødsel som gjelder. Du må rett og slett bli født på ny. Og det er det bare Gud som kan gjøre. Vi blir alle alltid det vi blir født av, holdt jeg på å si. Blir du født av ei ku, så blir du ei ku. Og blir du født av en gris, så blir du en gris. Og blir du født av et syndig menneske, ja, så blir vi et syndig menneske. Men blir du derimot født av Gud, da først blir du et Guds barn uten feil og lyte. Med adgang og rettigheter til alle himmelrikets herlighet. Eller som skriften sier det i Johannes 3, det som er født av kjød er kjød, men det som er født av ånden er ånd. Og Jesus han fortsetter slik når han snakket til Nikodemus, denne fariseren. Undre deg ikke over at jeg sa at dere må fødes på ny. For vinden blåser dit den vil. Du hører den suser. Men du vet ikke hvor den kommer fra eller hvor den farer hen. Slik er det med den som er født av ånden. Du kan ikke forklare det. Du kan på en måte ikke føle at du har på deg heller. Men du vet det har skjedd. Det er som med vinden, altså. Hvordan kan dette skje, spurte Nikodemus. Og Jesus svarte, du er en lærer for Israel og vet ikke det. Sannelig, sannelig, jeg sier deg. Vi taler om det vi vet, og vitner om det vi har sett. Men dere tar ikke imot vårt vitnesbyrd. Og hvis dere nå ikke tror når jeg taler til dere om de jordiske ting, hvordan kan dere da tro når jeg taler til dere om de himmelske? Ingen annen er steget opp til himmelen enn han som er steget ned fra himmelen. Det er menneskesønnen som er i himmelen. Og like som Moses løftet opp slangen i ørkenen, slik skal også menneskesønnen løftes opp, for at hver den som tror på ham, skal ha evig liv. Hjemme på Jørpeland bedehus der jeg har vokst opp, der henger det et svært maleri på veggen. Det er et bilde av tre personer. Det er Moses, det er døperen Johannes, og det er Jesus Kristus. Og dette er et bilde som har festet seg på netthinna mi helt siden jeg var liten gutt. Og godt var det, for dette bildet sier mer enn 1000 ord. Her står vi ansikt til ansikt med Guds ufattelige kjærlighet til oss fortapte mennesker. Dette bildet er på mange måter som den lille Bibel, Johannes 3, 16. Det sammenfatter det aller viktigste i en sum. På dette store maleriet, sånn langt i bakgrunnen på en måte, så ser vi en kobberslange og Moses som står der og peker på den. Og vi husker sikkert alle denne dramatiske historien. Det skjedde etter at de israelsfolket hadde forlatt Egypt og satt kursen mot det lovede land. Mange av jødene ble da bitt av dødelige slanger, mens de vandret der ute i ørkenen, og mange døde. Og det fantes ikke motgift mot denne dødelige giften.
og folk begynte å klage. Og klagene ble så store og sterke at Moses gikk til Gud med alle disse klagene. Og da fikk Moses vite av Gud at alle ville redde livet og bli helbredet dersom de bare vendte blikket mot kobberslangen som Moses hadde reist opp på Guds befaling. Hvis de bare tittet på den, så skulle de bli helbredet. Og de som gjorde det som Moses befalte, de overlevde. De ulydige derimot, de som ikke ville se, de døde hele gjengen. Og dette er på en måte bakgrunnen for dette store maleriet i dette bedehuset. I forgrunnen i samme maleri så ser vi Jesus Kristus hengende fastspikret til et kors. Men her er det ikke Moses som står og peker, men døperen Johannes. Og han står der og peker i det han sier: «Se der Guds lam som bærer verdens synd.» Som jødene i sin tid ble bitt av dødelige slanger, er vi alle bitt av synd. Og det er så dødelig at vi kommer til å gå fortapt om vi ikke blir helbredet. Eneste redningen nå som den gang er å gjøre som Gud har befalt oss i sitt ord gjennom sine profeter. Løft blikket bort ifra deg selv og hen til den korsfestede Jesus Kristus. For der er løsningen på alle dine problemer. For det som skjedde der på korset var nemlig at han ble gjort til synd for deg, for at du i ham skulle bli rettferdig for Gud. Derfor er det sant det som det står i en sang: det er liv i å se på det Golgata kors. Ja, just nu er det liv og for deg. Se. Se og lev. Og helt til slutt, det fortelles det også om døperen Johannes, at det var noen som hatet han mer enn de fleste. Ja, de hatet han sånn til de grader at de tok og så gravte opp liket hans etter at han var død og begravd. Og så brant de det for å utslette alle spor etter denne mannen som de hatet. På sin legendariske måte så blir det videre fortalt at det var én ting disse flammene ikke klarte å fortære. Og det var den fingeren som Johannes døperen hadde benyttet når han sto der og pekte på korset på Jesus Kristus og sa: «Se der Guds lam som bærer verdens synd.» Se og lev. Tror du det, så har du det. Og husk, det er ingen som er for små for Guds rike, men det er mange som er for store. Ære være Faderen og Sønnen og Den hellige ånd, som var og er og blir en sann Gud fra evighet og til evighet. Amen.
da skal vi vende oss til Gud i bønn. La oss be. Herre, vår Gud og far, vi ber for din kirke på jorden. Bevar henne ved ordet og sakramentene, og la henne bære frukt for deg i kjærlighet. Velsign vår menighet og hjelp oss alle å virke i troskap for ditt rike. La ditt ord ha fremgang blant alle folkeslag. Gi kraft og mot til dem som blir forfulgt for ditt navns skyld. Kall de frafallne tilbake til dåpens nåde ved omvendelse og tro for Jesu Kristi skyld. Gi fred på jorden med frihet og rettferd for alle. Forbarm deg over dem som lever i fattigdom og nød. Lær oss å ta vare på ditt skaperverk og dele dine gaver rett. Frels vår konge og hans hus, vårt folk og fedreland og våre landsmenn i det fjerne og på havet. Velsign ekteskapet og gi oss å holde fast ved det som eneste sanne ordning for samlivet mellom mann og kvinne. Vern barn i mors liv mot vold og drap. Hold din vernende hånd over alle barn og unge. Kall våre konfirmanter til et liv i forsakelse, tro og tjeneste. Fyll hjem og skole med din ånd. Gi visdom og rettsinn til alle som har ansvar i samfunnet. Og lær oss å arbeide til beste for hverandre. For Jesu Kristi skyld. Vi ber særlig for presten i den norske kirke i eksil og for alle andre som kjemper mot vrang lære og død tro. La vitnesbyrdet lyde klart og rent til omvendelse og nytt liv. Gi den kirke rettskaffende tjenere som både lærer vel og lever vel. Se nåde til ditt folk i Israel som du ga dine løfter i den gamle pakt. Kom til dem som søker deg og til alle som kjemper med tvil og anfektelse. Trøst de syke og sørgende. Vær nær hos alle ensomme. Kom med det evige livs håp til dem som strir med døden. Fri oss, kjære Herre Gud, fra en ond og brå død, fra uvær, pest, hunger og dyrtid, fra opprør og tvedrakt, fra krig og blodsutgytelse, fra den evige død. Miskunn deg over alle mennesker, for Jesu Kristi skyld. I Faderens og Sønnens og den hellige hånds navn. Menigheten skal i dag få ta imot dette barnet som snart kom inn i Guds hus. Ved dåpen vil Gud gi det del i sin frelse og ta det inn i sin kristne kirke.
For så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn den enbårne, for at hver den som tror på ham ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. La oss høre vår Herre Jesu Kristi befaling om den hellige dåp. Meg har gitt all makt i himmel og på jord. Gå derfor ut og gjør alle folkeslag til disipler, i det dere døper dem, til Faderen, Sønnens og den hellige ånds navn. Og lærer dem å holde alt det som jeg har befalt dere. Og se, jeg er med dere alle dager inn til verdens ende. La oss så høre hvor vennlig Jesus tar imot barna og lukker opp Guds rike for dem. De bar små barn til ham for at han skulle røre ved dem. Men disiplene ville vise dem bort. Da Jesus så det, ble han harm og sa til dem, «La de små barn komme til meg og hindre dem ikke, for Guds rike hører slike til. Sannelig, jeg sier dere, den som ikke tar imot Guds rike like som et lite barn, skal ikke komme inn i det.» Og han tok dem inn til seg, la hendene på dem og velsignet dem. Det er mange som mener at disse små ungene er for små til å bli døpt. Men i Guds rike så tror jeg det er ingen som er for små, men det er mange som er for store. Det er det problemet, og det var der Jesus også hadde problemer med de voksne disiplene, som syntes at de var nok så plagsomme, disse ungene. Derfor bærer vi med takk og tro våre barn til Herren i den hellige dåp. De er barn, født med menneskeslektens synd og skyld, men i dåpen blir de Guds barn, født på ny ved den hellige ånd. Og da vil jeg be om at foreldre og fadrer reiser seg opp, og så blir dere stående der dere sitter. Dere som i dag bringer dette barnet til Kristus, skal for det første være vitner om at det er døpt i Faderens, Sønnens og den hellige ånds navn. Og sammen med denne menighet og hele vår kirke, få dere del i et hellig ansvar og be for barnet, lære det selv å be, og hjelpe det til å bruke Guds ord og den hellige nadvær, for at det kan bli hos Kristus når det vokser opp, liksom det ved dåpen blir forenet med ham. Herre Jesus Kristus, du har sagt at ingen kan komme inn i Guds rike uten å bli født av vann og ånd. Vi takker deg fordi du ved ditt ord gjør dette vann til en nådens kilde, og i dåpens bad gir oss del i din seierrike død og oppstandelse. Vi ber deg for det barnet som vi i dag bærer fram for ditt ansikt. Lær det vokse opp i din kirke som ditt barn. Lær det å frykte og elske deg, og led det ved din ånd og bevare det fra det onde. Amen. Ja, det går fint. Hva heter barnet? Marie Katarina. Vil dere at Marie Katarina skal døpes til Faderen, Sønnens og den hellige ånds navn og oppdras i den kristne forsakelse og tro? Gud bevare din utgang og din inngang fra nå til evig tid. Jeg tegner deg med det hellige korsets tegn til et vitnesbyrd om at du skal tilhøre den korsfestede og oppstandne Jesus Kristus og tro på ham. Og etter vår Herre Jesu Kristi ord og befaling så døper jeg deg i Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn. Amen.
Den allmektige Gud har nå gitt deg sin hellige ånd, gjort deg til sitt barn og tatt deg inn i sin troende menighet. Han styrker deg med sin nåde til det evige liv. Fred være med deg. Lovet være Gud, vår Herre Jesu Kristi Far, han som i sin rike miskunn har født oss på ny og gitt oss et levende håp ved Jesu Kristi oppstandelse fra de døde. La oss takke og be. Herre Gud, himmelske Far, du har lovet at du vil være vår Gud og våre barns Gud, og vise din miskunn mot slekt etter slekt. Vi takker deg fordi du tar imot oss i den hellige dåp, mens vi ennå er barn, og der gir oss syndenes forlatelse, liv og salighet. Vi ber deg, hjelp oss å stride den gode stri, fullende løpet og bevare troen, og før oss fram til det evige liv ved din Sønn, Jesus Kristus, vår Herre. Og la oss nå i sammen be Herrens bønn. Fader vår, du som er i himmelen, helliget vorde ditt navn, komme ditt rike, skje din vilje som i himmelen så og på jorden. Gi oss i dag vårt daglige brød, og forlat oss vår skyld som vi også forlater våre skyldnere. Led oss ikke inn i fristelse, men frels oss fra det onde, for riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. La oss prise Herren. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfter sitt åsyn på deg og gir deg fred.